Put your head on my Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Så som du allerede har sett på tittelen, så kan jeg hjertelig velkomme deg til en ny sesong av Back to School-serien min. Jeg gjorde dette her også på kanalen min i fjor, og da kom jeg ut med 4 videoer, tror jeg det var. Og det så som mange av dere elsket den lille miniserien, så jeg lager en liten ny en i år. Det kommer til å være litt annerledes i år, da dette her ikke kommer til å bli en Back to School-uke. Fordi at jeg klarer ikke å produsere like mye og like tett som jeg gjorde i fjor, da jeg ikke var syk på den tiden. Nå er jeg dessverre syk av og på, og ja, jeg klarer ikke å jobbe like mye som jeg gjorde da. Men jeg skal prøve å få til en liten back to school-serie i år også. Bare at denne gangen blir det ikke en uke, det blir litt sånn her og der frem til skolen starter. Og dette her, det er da første episode, så hjertelig velkommen. Og som du har sett på titlen, så er dette her en back to school shopping-video, fordi jeg føler det er der vi må starte for å få litt motivasjon for det nye skoleåret. Og jeg beklager også at dette dukket opp i feeden din så tidlig før skolestart, fordi at, ja, jeg tror ingen av oss egentlig vil innse at skolen snart starter igjen. Altså, skolen er jo ikke så ille, men det er et eller annet med ferie som er enda bedre. Men det er basically derfor jeg lager denne serien, sånn at dere skal bli litt mer motivert til skolestart. Og for meg selv, egentlig. Så ja, en liten oversikt over hvordan denne videoen her skal fungere. Vi skal først gjøre for deg denne introen, og så skal vi på shopping, og så skal vi ha en liten haul. Og så, helt på slutten av videoen, så skal jeg overraske Helle. For at i denne videoen så har jeg ikke bare shoppet til meg selv, jeg har også shoppet back to school ting til Helle, som jeg håper hun blir gira for. Og forresten, en bitte liten nyhet som jeg er super gira for. Denne videoen, den er i samarbeid med Nordli, og herregud, så gira jeg er for et sånn type samarbeid. Altså, det er ingenting i hele verden jeg elsker mer enn penner, blyanter, skolesaker, bare alt sånn kreativt, og bøker, sånne ting jeg kan ta på. Og de har latt meg komme innom butikken deres og shoppe der i år. Og herregud, så mye fint jeg har plukket ut. Jeg gleder meg sånn til hold. Ja, nå avslørte jeg nettopp at jeg har vært på shopping allerede, og at denne introen er filmet etter at jeg har vært på shopping. Men ja, dere skal få lov til å være med på shopping, selv om det allerede har skjedd. Da sitter vi her igjen, og jeg er klar for en back to school haul. Men før haulen starter, så tenker jeg bare å gå gjennom mine mest nødvendige ting som jeg har med meg på skolen. Bare en sånn liste. Fordi at jeg har nemlig ikke kjøpt alt nytt i år. Jeg er veldig opptatt av at ting skal brukes til det på en måte ikke kan brukes mer. Så det er veldig viktig for meg med gjenbruk, og derfor kjøper jeg ikke nytt hvert år. Så derfor har jeg ikke alt som er nødvendig å ha med på skolen med meg i denne haulen. Men jeg har veldig lyst til å gå gjennom det med dere for det. Så jeg har laget en liten huskeliste. Så jeg har også delt opp det nødvendige i 3 kategorier. Den første kategorien var jeg litt usikker på hva jeg skulle kalle. Liksom oppbevaringskategori. Altså det jeg har tingene mine oppi på skolen. Jeg har enda ikke funnet en bra fellesbetegnelse for det der. Men det aller viktigste jeg har med meg på skolen, det er selvfølgelig skolesekk. Det er min første prioritet. Altså, jeg kommer meg jo ikke noe sted hvis jeg ikke får samlet alle tingene mine oppi et eller annet. Og så er det gym på skolen, så jeg må ha en gymbag. I tillegg til det så er et pennal ganske viktig for meg. Og hvis du så min video fra i fjor, så vet du også at jeg har et lite krisekitt i sekken min. Og så over til neste kategori, som jeg har valgt å kalle i sekken. Veldig kreativt, I know. Det første jeg har oppi sekken, det er selvfølgelig PC-en min. I tillegg til det så må jeg ha med skrivebøker. Jeg har selvfølgelig også alltid med min bullet journal. Og så må jeg ha drikkeflaske, matboks, pennalen min. Og en postmappe som jeg bare kan plassere alle løse arker. Og så over til tredje og siste kategorien, det er i pennalet. Enda et veldig kreativt navn av meg. Så i pennalet, der har jeg veldig, veldig mye. Antageligvis mer enn det du trenger å ha i pennal. Men der har jeg gråblyanter, en magisk tusj som kan viskes ut, vanlige sorte tusjer som ikke kan viskes ut, viskelær selvfølgelig til det som faktisk kan viskes ut. Nå har det veldig mye viskes ut. Dobbeltsideteip er også en ting jeg er veldig avhengig av å ha med meg. Fordi at jeg foretrekker det mer enn å bruke lim. Og selvfølgelig så har jeg fargeblyanter og tusjer i forskjellige farger. Dette er ikke nødvendig i enhver pennal. Men i mitt pennal er det veldig nødvendig. Og snakk om farger, så har vi også med highlightere. Ja, ikke sånn der highlighter, men sånn der highlighter. Highlighten som var før sminkehighlighteren.
Og så må jeg ha med linjal. Dette er veldig viktig hvis jeg skal bruke bullet journalen min. Eller hvis man skal sette to streker under svaret i matte, men jeg har ikke hatt matte dette året. Og nå kommer jeg på at det hele øyeste, det er ikke tre kategorier, det er faktisk fire. Og den fjerde kategorien er krisekittet mitt, fordi at jeg er en av de personene som har et krisekitt i sekken, tilfelle en krise skjer. Og det trenger ikke være den store krisen, det kan være en så liten krise som at jeg har ikke med meg hårstrikk i dag, eller gjerne en scrunchie. Og så, veldig viktig hvis du er jente, så har jeg alltid med meg bind eller tamponger. Og hvis det ikke er for din del, så kan det være for en venninne hvis uhellet er ute og skjer. Også en veldig viktig ting i mitt krisesett, det er et ekstra headset, fordi at fy søren går det på skolen uten headset, hvis jeg har glemt mitt hovedheadset. Det er så fælt, jeg orker ikke en skoledag uten musikk. Jeg må ha muligheten til å liksom stenge ute resten av verden, sånn at jeg kan konsentrere meg med hva enn du driver og lærer om. Neste jeg har i settet mitt, det er en hårbørste, fordi at hvis du har sånn hår som meg, altså floker bare dukker opp, bare jeg puster, altså det går ikke an å gå 5 minutter uten at du har en stor floke i bakhodet, så hårbørste, det er veldig viktig for meg. Og så pleier jeg også å ha med leppepomade i krisekittet mitt, busskort, og selvfølgelig lader. Enda en ting som er fint å ha, det er en deodorant, for at noen ganger så går det litt fort om morgenen, og i krisekittet mitt, eller i sekken min generelt, så har jeg også med paraply. Og helt sist i krisekittet mitt, så har jeg med meg litt småpenger. Jeg vet ikke om det er så lurt å si på YouTube, for at nå vet alle at jeg har bittelitt småpenger i sekken. Det er ikke så store kronene, men en 20-kroning her og der, tilfellig jeg plutselig har glemt matpakka mi, eller at jeg trenger noe kantina, eller plutselig bestemmer meg for å vaske en bil etter skolen, jeg vet ikke. Men ja, det er egentlig en kjapp oversikt over hva jeg har i sekken, og vi kan egentlig starte med selve hålen, antageligvis det dere kom hit for. Handla 90 år, det er faktisk en ny sekk, og jeg tror ikke dere aner hvor gira jeg er på å vise dere den sekken, fordi at det nemlig er en Beckman-sekk, og jeg vet ikke om dere vet dette her. Jeg har vokst opp med Beckman-sekker, det var min første sekk på barneskolen, til den andre sekken på barneskolen, og nå igjen så har jeg skaffet meg en Beckman-sekk. Og skal jeg være helt ærlig, før denne videoen her så ante jeg ikke at de hadde sekker til ungdom. Jeg har aldri koblet Beckman med barneskolesekker, fordi at jeg vokste opp med de sekkene. Men de har faktisk sekker til ungdom, til høyskole, til videregående, og de har sekker til alt, rett og slett. Og bare... hvor fin! Jeg skjønner at mange tenker at, men Mina, den er jo gul, den er jo ikke rosa, den er jo ikke lyseblå. Er det til deg? Og jeg skal være ærlig, jeg er aldri sånn veldig glad i trender når det først kommer. Men sånn 2 år etter trender har kommet, da er jeg glad i det. Da er jeg liksom blitt vant til tanken av det. Gul er en av de tingene jeg har blitt skikkelig glad i det siste. Det er bare en så glad farge, og når jeg så denne her, det var bare min nye sekk. Det er ikke noe spørsmål engang. Det er denne som skal være med meg på mine skoleopplevelser, mine gode og dårlige dager på skolen. Og samme slengen som vi snakker om Beckman-sekker, så må jeg bare vise dere hva jeg fant på kottet. Fordi at jeg har enda mine gamle sekker fra barneskolen, noe som er sykt gøy. Dette er den beste. Og pennalen ligger oppi der også. Ok, se her folkens. Dette her, det er min første skolesekk. Denne skolesekken fikk jeg i 1. klasse. Jeg husker den hadde sånn blinkelys. Og så hadde den sånne klistermerker her, og en liten sånn lomme med flere klistermerker, tilfelle du ville bytte den ut. Så, denne sekken her, den hadde jeg kanskje i 4-5 år, til jeg begynte i 4. eller 5. klasse, det husker jeg ikke helt sikkert. Men da fikk jeg meg en ny Beckman-sekk, og det er denne her, og gud, så mange minner jeg får av å se den. Og her har jeg pyntet den litt, og nei, jeg husker at jeg synes denne her var så mye kulere, så mye mer ungdom. De holder seg jo sykt bra. Og dette her var da sekken jeg hadde frem til ungdomsskolen begynte. Så det første jeg har oppi denne sekken som er nytt, det er denne her. Og jeg bare falt for den i butikken, fordi at, hallo, se på den. Dette er en postmappe, og det er noe jeg virkelig har trengt, fordi at det siste året så har jeg ikke hatt en postmappe på skolen. Og når du da får et nytt ark på skolen, noe du gjør 1000 ganger i løpet av uka, så bare dytter du det i sekken. Og etter hvert så bare havner du nederst og nederst og nederst i sekken. Det bare funker ikke for meg lenger. Jeg trenger en postmappe, og jeg fant den perfekte. Og så videre, så kan vi dra opp en matboks som lager utrolig mye lyd under plassen utenpå. Dette her, det er en sånn matboks som man kan liksom... Den kan legges sammen etter du har spist maten, sånn at den tar mindre plass i sekken. Grunnen til at jeg kjøpte en ny matboks, det er rett og slett fordi at jeg har ikke hatt en matboks det siste året. Jeg har fått maten min servert i sånne poser, og ja, jeg trenger matboks. Den er i rosa da. Og til matboksen så har jeg kjøpt denne her. Det er en drikkeflaske, og et av de første tingene jeg plukket ut når jeg var i butikken, for jeg bare... oh my god, den er så søt! Altså, jeg blir bare så motivert av skoleting. Nye, søte skoleting. Altså,
Dere aner ikke. Neste som jeg har kjøpt ut av i år, det er disse to her. Hvis dere så fjorårets video, så vet dere hva disse er. Dette her er to store skrivebøker, men med kapitler, som betyr at du kan ha flere fag i en bok. Neste du finner opp i min sekk for i år, det er dette pennalet her. Jeg elsker glitter, og det er kanskje ikke et sjokk. Og da, når jeg så denne her, dette er pennalet for i år. Videre opp i sekken, og antageligvis det som hamner opp i pennalet mitt i år, det er et nytt sett med sorte tusjer i forskjellige størrelser. Åh, påfyll av disse her, det trenger jeg hvert eneste år. Det er de mest amazing tusjene, og jeg bruker hele tiden en hel pakke med dette her. Du kommer til å bli elsket. Og så enda en ting jeg trenger nytt av i år, det er en lås, og da har jeg valgt ut denne her. Grunnen til at jeg trenger ny lås i år, det er rett og slett fordi at altså, jeg er så dårlig på sånne låser. Jeg ender alltid opp med å bruke opp en sånn lås i året, fordi at jeg har glemt koden, noen har kødda med den, eller jeg vet ikke hvorfor kodelåsen min bare skifter tall i løpet av skoleåret, men det gjør den hvert år, så jeg trenger en ny. Og så over til siste ting som er oppe i min skolesekk for i år. Eller, det er mye annet oppi her også, men dette her er hva som er nytt. Og dette er kanskje det jeg er mest gira for. Hvor fine! Dette her er glitterbokbind. Og det er ikke vanlig papirbokbind, som ofte blir veldig mye forsøpling. Men det er gjenbrukbar stoffbokbind, som du kan bruke i flere år, og altså, det er det smarteste. Og en annen bra ting med disse her, er jo at dette her er jo som en stor strømpe, så det er bare å tre på boka, og ferdig med det. Det her, så mye enklere, så mye raskere. Og det var egentlig det jeg har i skolesekken. Vent litt, jeg har en ting til som jeg ikke har vist frem. Ok, her kommer den. Dette her er det beste jeg har tatt med på skolen noen gang. Altså, denne her er ikke ny, det må jeg bare si. Men det er et 12-stjern. Jeg har snakket om det før, jeg snakker om det enda. Hvis du sliter med å finne ut hva du skal ha med til lunsj på skolen hver eneste dag, noe jeg slett ganske mye med, så tok jeg bare med 12-stjern på skolen. Jeg vet at mange skoler har dette her i kantina, eller har det et eller annet sted, men det hadde ikke min skole. Så jeg tok det med. Fikk lov av lærer, og hadde det i klasserommet hele året. Nei, virkelig et tips hvis du er lei lunsjen på skolen, for at det var jeg. Og det er egentlig hva jeg har i skolesekken min for i år. Men jeg nevnte i starten av videoen at jeg har ikke bare handlet til meg selv, den lillesøsteren min Helle. Hun begynner da på ungdomsskolen, og jeg har da shoppet skolesaker til henne også. Det vet hun ikke, så det må vi jo bare holde litt sånn hysj-hysj. Nå skal det sies at Helle er en nesten, bare nesten like stor entusiast for blyanter og tegning og alt det der, sånn som meg. Så forhåpentligvis så blir ikke det feil uansett hva jeg kjøper du. Og her er det første jeg kjøpt. Altså, jeg lukker misunnelig på den sekken. Jeg så først den gule og bare, åh, den liker jeg. Og så så jeg denne her og jeg bare, åh, jeg liker den også. Men altså, denne sekken skriker Helle. Den er akkurat sånn som Helle ville sett ut hvis hun var en sekk. Igjen så er det også en sekk fra Beckman, noe som passer bra, fordi at både jeg og Helle har vokst opp med dette her, så jeg vet at hun liker det. Altså, nå må jeg bare skyte inn en liten historie sammenslengen som jeg snakker om sekken til Helle, fordi at hun begynner som sagt på ungdomsskolen, og når jeg begynte på ungdomsskolen, så tenkte jeg at, shit, nå må jeg liksom kvitte meg med de sekkene her, fordi jeg er for barnslig, nå skal jeg begynne med veske, og være sånn skikkelig sånn, å være skikkelig ungdom da, sånn som jeg trodde det å være ungdom var. Jeg begynte på skolen, hadde kjøpt meg en veske, kom trippende på mine høyhæler for å være litt høyere, fordi at jeg alltid var lavere enn alle andre. Kom på skolen, ingen hadde veskeomdrett. Altså, alle hadde sekk. Jeg hadde misforstått totalt. Så etter et halvt år med veske, så følte jeg meg ikke bare dum for å ha valgt veske overfor sekk. Men jeg hadde i tillegg begynt å ødelegge skuldrene mine litt, fordi at som sagt, så har jeg alltid med meg sykt mye opp i sekken, og den baggen, den ble veldig tung. Hovedpoenget med denne historien er at hvis du skal begynne på ungdomsskolen, eller at du vurderer å kjøpe en veske til skolestart, altså hvis du synes det er fint og har lyst til det, kjør på! Ikke tenk på meg, men for din egen helse, med skuldrene, og hvis du har lang skolevei for eksempel, vær så snill, velg sekk. I tillegg så kjøpte jeg ikke bare sekk, denne her har jeg også fylt opp med ting til Helle, så nå begynner haul nummer to for dagen. Vi kan starte med det samme som jeg har kjøpt til meg selv, nemlig en postmappe. Neste du finner oppi sekken til Helle. Igjen, bøker som lager veldig mye lyd, men jeg sverger til disse bøkene, så Helle fikk selvfølgelig de samme. Og så finner du også noe som jeg er veldig gira for. Se på det pennalet. Det matcher! Og så over til hva jeg har kjøpt til pennalet til Helle, for jeg har nemlig stacket litt på der.
Jeg personlig eier så sjukt mye tusjer og ting og tang fra før, så jeg tenkte at det er litt waste hvis jeg kjøper så mye på nytt til meg selv, for jeg kan bruke det jeg har fra før. Men Helle derimot, hun har ikke så mye, så derfor har jeg fylt på ganske heftig på hennes tusjesett. Det første du finner er disse her. Dette er små pastell-highlightere. Det neste som går opp i pennalen til Helle, det er disse søte blyantene her. Og det her er da et par gråblyanter, sånn at hun har en del utover skoleåret, fordi at det er alltid den der vennen på skolen som kan jeg få låne blyant? Du bare ja, og så ser du aldri blyanten igjen. Og så har vi denne her. Dette er da korrekturlakk. Jeg har også fikset noe som kanskje sparer Helle for å måtte bruke den i det hele tatt. Jeg har stacket opp på de pennene her, og dette er helt amazing oppfinnelse. Kreds til den som fant opp dette her. Dette er en tusj, eller en penn, som har viskelær bakerst og kan viskes ut. Altså hvis du ser etter en ting å ha i pennalet, så er det en sånn her. Og så har vi denne her. Den er kjøpt til at Helle skal begynne på ungdomsskolen, rett og slett fordi at altså, matten blir litt mer avansert, og det er lurt å ha en kalkulator når du begynner på ungdomsskolen, videregående, hva enn. Og så, søster som søster. Helle trenger også ny lås i år, så da blir det denne her. Og det siste jeg finner opp i sekken til Helle. Sjokk! Flere bokbind som man kan bruke om og om og om igjen. Og det var egentlig hele hallen, og det gjenstår å overraske Helle, så la oss overraske Helle. Da har jeg fått inn Helle på rommet, og vet du hva som skjer? Nei. Ok, så jeg har en liten overraskelse til deg. Ok. I forbindelse med skolestart. Vil du lukke øynene? Jeg skjønner. Ja, nydelig. Ok, åpne. Åh! Det er en skolesekk. Litt hund? Veldig. Jeg følte den var litt sånn din stil, egentlig. Ja. Men det er ikke bare den. Åpne opp. Ja! Hvor begynner vi? Det er sånne bokbind. De var søte. Plukket litt forskjellige tilfeller. Litt rosa glitter, noe med enhjørning på. Og et matchende pennal. Og de perfekte skrivebøkene for de er smarte. Ungdomsskolen. Vil du titte i lomma utenpå? Sikkert. Åh, jeg blir nervøs. Det er ikke noe å være nervøs for. Det er ikke noe som biter deg oppi den her. Tusen takk. Og selvfølgelig lås til skapet ditt, fordi at du får skap nå. Det trenger nå. Er du fornøyd? Veldig. Føler du deg klar til skolen da? Ja. Så det var basically videoen min om hva jeg handlet inn til skolestart, og hva jeg hadde fra før, min huskeliste, overraskelsen til Helle. Ja, dere vet, dere er her ennå, så dere har sett igjennom. Men tusen takk for at akkurat du så på. Jeg håper du har koset deg med videoen, og at du har en flott morgen, kveld, ettermiddag, videre og natt. Det var noen som insisterte på at jeg måtte ha med natt også, fordi at noen ser på YouTube om natta. Og selvfølgelig skal dere være inkludert. Jeg håper du har en fin natt. Og så håper jeg selvfølgelig at vi ses i min neste video. Det kommer flere back-to-school-videoer, så stay tuned. Snakkes!